Det er den store, store finaledagen i Bratislava og Norgesmesterskap i poker. Men det var jo den mangfoldige finaledagen i går. Vi hadde ladies, seniors, Thor Hansen Memorial, Mystery Bounty Bonanza. Og i løpet av natten så var det noen av oss som fikk med seg turboen. Vi må snakke litt om damene. Ja, vi nødt til det, for Ladies Night er jo en ting, og du fulgte jo med på det finalebordet hvor det var veldig mye spill, og igjen Rakel Dahle gikk seirende ut. Altså, Monica Baca var jo der og jaktet sin andre titel, hun nådde ikke helt til topps denne gang. Men så ble det da mellom Trine Lunde og Rakel Dahle, den heads-up-matchen som jeg hørte var ganske spennende å se på. Bølget ut frem og tilbake, det var emosjonelt. Så gratulerer til Rakel, begge hadde vært verdig videre. Men Rakel Dahle med titel til oppe i Romsdalen her, det ikke så verst. Sverre, du fulgte jo det finalebordet ganske hyppig. Hva var ditt inntrykk der sånn? Jeg synes Dahle spilte veldig fundamentert og god poker. Altså, jeg ble jo bedt om å plukke min favoritt av noen fem igjen, og da var det hun som pekte seg ut her. Det handlet litt om at Monica Baca på dette tidspunktet hadde færre setonger. Men jeg synes at hun spilte veldig bra for en jente som vi ikke har sett så mye til tidligere, og som jeg gleder meg til å se hvilken utvikling kommer til å ta videre fremover nå. Og det å gå seirende ut av Ladies Event, i dag kontra 8-10 år siden, det to verdener, da hadde vi, da kunne vi telle på fingrene de jentene som virkelig holdt høyt nivå. I dag så føler jeg at de aller fleste av jentene som deltar spiller veldig, veldig, veldig god poker. Og så fikk vi en annen jente som også ble Norgesmester i går, og det var ekstra gledelig, Stig. Det var det, for jeg sto jo fra da det finalebordet begynte til det var ferdig og fulgte med, så spennende var det. Marte Ruud Sandberg, hun kjørte over feltet, hun hadde gjort det tidligere, kom inn som chipleader, hamret over alle og endte da til slutt heads up. Der ble det veldig spennende, for motspilleren heads up slo tilbake flere ganger, fikk en stor chip lead, og så gikk det Martes vei igjen, og til slutt så ble hun da Norgesmester. Og det er ganske spesielt, for jeg hadde Monica Baca som ble Norgesmester i headset på Gardermoen i fjor høst. Men nå ble altså Marte Ruud Sandberg den første kvinnen som har vunnet en annen øvelse enn Ladies Event da i utlands-NM-sammenheng live. Det har skjedd online, men ikke live. Og det er så fortjent for Marte Ruud Sandberg, hun har jobbet så innmari mye med spillet, hun har studert med flere av toppspillerne i Norge, legger inn en kjempeinnsats, og dette til tross for at hun faktisk har en dagjobb som er ganske seriøst mye ansvar. Så det var utrolig å se akkurat det finalebordet utspille seg. Ja, jeg skal jo bare innrømme at jeg har jo spilt litt poker med Marte, og det er ikke så gøy det. Fordi hun er veldig, veldig god. Og da er det ikke så artig å sitte ved, altså det er jo gøy å spille med flinke folk, men man vil jo gjerne vinne selv. Men hun spilte utrolig solid i går, Sverre. Jeg vil bare si også om det spillet til Marte, jeg synes det er veldig gøy at hun går seirende ut, fordi det er på en måte en bekreftelse til hennes måte å spille poker, fordi hun snakker om at hun har jobbet så hardt med spillet sitt, men hun har så kreative linjer. Altså hun spiller ikke helt standard, hun fyrer blankt av og til også, hun tør å spille den pokeren som hun tror er riktig, og som hun følger linjene på, og hun har en guts som går ganske langt utenpå de aller, aller fleste, og i så måte så viser hun at pokerforståelsen er deretter enda sterkere når hun tar seg så langt, ikke bare i main event, men vinner turboen i tillegg. Ja, det er aggressivitet og klokskap i en god kombinasjon der, sånn virker det som. Og så var det seniors, og der hadde man noen ganske ville varianter helt på slutten. Den følte du, Sverre? Dessverre var jeg litt opptatt med Lady store deler akkurat det finalebordet der. Men vi fikk jo kanskje litt overraskende Norgesmester til slutt der, Stig. Fordi at jeg trodde jo Jonny Hofstedt skulle ta dette heads up. Ja, altså, Hofstedt har jo lang fartstid, og ikke dermed sagt at hans motstander ikke hadde det. Men altså, der var jo Kjetil var jo litt midt oppe i main event-bobla, så vi klarte egentlig ikke å få noe ordentlig grep om det. Den var jo ferdig mens vi satt og kommenterte. Så der har jeg egentlig ikke fulgt med på hvordan den headsupen... Nei, det var en Hofstedt som hadde en all-in hvor motstander var avhengig av...
sjuer, femmer eller firer på river for å overleve, gjør det, dobler, kommer tilbake, og da får vi kanskje en litt mer overraskende Norgesmester til slutt. Ja, det var, han hadde vel noe sånn som 8 eller 9 outs på river, og han traff. Og dermed snudde det, og da gikk det ganske fort til at Johnny var all in, short. Men sånn det jo. Altså, man kommer til et punkt hvor man må få det på med en hånd som man håper vinner til slutt. Så det jo variansen I poker, og det jo ikke dermed sagt at Johnny har sikkert hatt mange sånne situasjoner gjennom turneringen han også. Det bare det at det den som skjer på finalebordet man husker. Så det ikke noe å si på det. Altså, det Johnny snakket med han, og han første tidligere med det, at motspiller hadde var en verdig vinner, og han var godt fornøyd med endemuka uansett. Og så hadde vi den siste turneringen I går. Det jo ikke en offisiell Norgesmesterskapsøvelse, men en såkalt trophy-event. Synes for øvrig det burde nesten bli en NM-øvelse, men det vanskelig når utlendingene får delta, da. Ja, den kommet for å bli på programmet, det I hvert fall ingen tvil om. Den har vokst seg kjempestor, Thor Hansen Memorial-turneringen. Og det en turnering som jeg tror de aller fleste skulle ønske å delta I, bare på grunn av at den turneringen det den og bidrar til det den gjør. Noen av oss må jo jobbe, men det var noen som var ganske fornøyde på det finalebordet også, skjønte jeg. Mystery Bounty jo et artig konsept, Sverre. Absolutt, og der fikk jeg jo faktisk sett en del av finalebordet, så de var ferdig litt tidligere enn de andre. Vi har jo hatt besøk I år fra en britisk Team PokerStars Pro, som har vært med. Hun kanskje ikke fordi at hun har spilt de aller største turneringene ute, men fordi hun veldig flink til å streame, og på den måten virkelig spre pokerens glade budskap ut der. Georgina Jones, hun spilte glimrende hele den turneringen, kom inn med en solid chipledelse og forsto dette formatet. Altså når det Mystery Bounty, så betyr det at man får lov å trekke en konvolutt for hver spiller man slår ut mot slutten av turneringen. Det som interessant her, at av alle disse bountyene, vi snakket jo om nærmere 100, så var det 20 000 euro konvolutter I spill. Begge de var med inn på finalebordet. Begge var topp 6. Og slik at det ble jo helt enormt. Du vant jo 30 000 euro for å vinne turneringen, og plutselig kunne du få 20 for å trekke riktig konvolutt. Det hadde faktisk vår britiske venninne litt uflaks da hun trakk noe sånn som 7 av 8 konvolutter og likevel klarte å unngå den ene. Jeg tror fortsatt hun godt fornøyd ved at hun dro inn nærmere 55 000 I en øvelse som hadde 30 000 som førsteplass. Men det har vært mange NM-øvelser denne 10-dagersperioden, gutter. Det noe som dere tenker at, oi, dette har satt seg fast I minnet for lang, lang tid fremover? Vi starter med deg, Stig. Check. Nei, men jeg byr. Det en øvelse jeg føler veldig viktig I dette NM-et her, og som det står veldig mye prestisje bak. Det kanskje ikke den største premiestrukturen, men det dedikasjon, det innsats, det hard trening over lang tid. Det en NM-øvelse som var ny på programmet I fjor, og det beer pong. Ja. Beer pong-øvelsen samlet da 128 lag. 8 runder måtte vinnes. Og jeg synes du var en veldig verdig Norgesmester I nettopp den øvelsen I år. Ja. To til og med. Der vil jeg bare fortelle seerne at sørg for å ikke tro på, men faktisk få se fysiske bevis på din utvalgte partners ferdigheter. For det veldig tungt å vinne beer pong når du spiller mot to motspillere og medspilleren din samtidig. 1 mot 3, det feige lag. Men det ble I hvert fall veldig verdig vinner til slutt, Kjetil. Hvem var det som vant, da? Ja, det ikke så viktig. Ja, det var det Kjetil kunne fortelle. Jeg sitter bare og tenker at 1. april var I går, så jeg skjønner ikke hva som foregår. Men jeg hørte noen rykter om at du ganske god I beer pong, Sverre. Det ble Robert Gustafsson som nesten boblet finalebordet her, og undertegnet det, som gikk særlig ut av beer pong. Det som var mest imponerende var denne svenske innflytteren til, til Oslo som var villig til da, før han skulle inn I dag 3 av main event, å spille 8 runder beer pong og komme litt bedugget på poker-NM dagen derpå, men jeg tror han synes det var verdt det for å vinne titlen. Jeg hørte også noen rykter om at det kanskje skulle bli lagt inn en doping eller protest I forbindelse med en dopinganklager, for det var jo enkelte på det finalelaget som ikke drakk av beer pong-glassene. Det jo ikke bra. Men alt dette og mer til, det kan du selvfølgelig bare gå inn på YouTube-kanalen til PokerNM og se på.
Vi ses.